President. Det kommunale selvstyret har lang tradisjon i Norge. Formannskapslovene som åpnet for utstrakt lokalt selvstyre ble innført så tidlig som i 1837. For øvrig gjort gjeldende i 100 færre kommuner enn de vi opererer med i dag. Tankevekkende nok. Men hva kommunesektoren kan oppvise imponerende lengde når det gjelder selvstyre, kan dessverre ikke vise til i selvstyrets dybde. Fordi det kommunale selvstyret har vært under press. Det har nemlig vært to pendelbevegelser som har beveget seg i samme retning. Det er det første at sektorinteressene er blitt sterkere i staten, og at staten også selv har ønsket å sentralisere mer makt. Det passer også godt i det sosialdemokratiske arvegods. Slik at vi står jo overfor det faktum at man i mange kommunestyrer ser at man har mindre reell makt. Man ser det i problemene med å få rekruttert nye tillitsvalgte ved kommunevalgene og så videre. Så har vi hatt en diskusjon om de øremerkede tilskudd, som heldigvis har vist en utflatende tendens, der det er ryddet opp. Det har flere partier bidratt til. Men fortsatt er det kommunale selvstyret truet ved den rettsliggjøringen som skjer ved at uttall av særlover som er diktert av sektorinteressene presses på kommunestyrene, som får mindre og mindre handlingsrom i det daglige. Så også på dette området så må vi se at det kommunale selvstyret er utsatt for det man ellers kaller rettsliggjøring. Og da kaller det også på visse muligheter for det lokale beslutningsnivået å gå til en uavhengig instans for å få kartlagt hvor langt lover og forskrifter som gjelder dem, egentlig gjelder. I dag er det et hierarkisk forhold som gjør at når stat og kommune, fylkeskommunen diskuterer, så er det staten som også står for rettsanvendelsen og som avslutter diskusjonen. Vi mener at staten må respektere de lovene som staten selv gir, også når det ikke passer dem eller deres særinteresser. Derfor er det viktig at Norge etterlever de konvensjoner vi har skrevet under på, Europarådskonvensjonen, i 1989, der står det at medlemsstatene forplikter seg til å gi det lokale forvaltningsnivået a legal remedy, for en domstolsadgang som gjør at man av uavhengig tredjeinstans kan få prøvet rettslige tvister mellom stat og kommune, rettslige tvister som det blir mer og mer av på grunn av rettsliggjøringen som jeg viser til. Derfor er svaret på disse spørsmålene langt på vei det forslagsstillerne har lagt frem i dag, nemlig at vi får en særdomstol eller en forvaltningsdomstol, i hvert fall en som er utenfor staten, men kan påse at staten oppfyller sine egne lover, respekterer grensene for forvaltningens skjønn på en ordentlig måte, hvilket fylkesmennene i dag som statens representanter ikke alltid er. Jeg har sett at komiteens flertall, som ikke går inn for forslaget, ikke er helt avvisende. Men man sier at det er så mange andre stortingsmeldinger som er prinsipielle og flotte, og man kan ta det opp senere, og at man ikke har nok kunnskap i dag til å gå for forslaget. Nå kan jeg jo kanskje si med et lite glimt i øyet, at dette med manglende kunnskap har jo aldri vært noen hindring før for et flertall som ønsker å gjøre noe. De store helsereformene de siste årene er jo innført med sterke formodninger uten noe særlig forskningsmessig bakgrunn. Men uansett hvordan man ser på det erfaringstilfanget vi har for å gå for forslaget, så må jeg i hvert fall spørre den ansvarlige statsråden Navarsete om det i hvert fall ikke er litt pinlig at vi i 2012, 23 år etter at vi skrev under på Europarådskonvensjonen, ikke har gitt kommunesektoren den adgangen til en uavhengig tvisteløsningsinstans som vi har skrevet under på. Det må, uansett hva man ellers mener, så må det være pinlig at Norge ikke
overholder sine internasjonale forpliktelser når vi har skrevet under på traktatene. Så hva man ellers måtte mene, kan vi ta en diskusjon om, men det må være pinlig.